Vi skal bytte kupéfilter på en modell Y. Fremgangsmetoden på en Juniper er stort sett lik. Du må rive av dette dekselet her. Er du redd for å knekke det? Det kan jeg skjønne, på grunn av det sitter noe helt sinnssykt. Men du må bare dra godt, fast og bestemt. Gøy nok å få med klips. Voila!